Nye Brahman Jakob-filmen, altså Klar for opptak, vil komme nær deg på YouTube. Og det vil være første gang at vi dubber en film fra Brahman som Klar for opptak. Eller slash Set for action, som egentlig burde hete Klar for oppdrag. Men det er en superhelt film, så i denne avdeling så får jeg nye skuespillere i filmen. Hvem det kan være, det kan dere skrive i kommentarfeltet, og kanskje jeg kommer til å bli med. Hvem vet? Jeg er usikker selv om jeg kommer til å bli med i filmen, men det får noe gå. Jeg har jo følt at jeg mistet gnisten uansett til å lage Brahman Jakob-filmen, så... Paw Patrol, what's your emergency? You cool back there, Liberty? Deploy Wedgie Drone! Ooh, yikes! That's my hair. It was my destiny.